Hei og velkommen til webinar om aktivitetsskole i Lofoten med fokus på dykkerlederutdanning og sosiale medier. Jeg er her i nydelig Lofoten, hvor jeg er så heldig å få jobbe på det eneste Paddy 5 stjerners Instructor Development Resortet vi har her i Norge, noe som er den høyeste sertifiseringen for dykkeresorter i dykkerindustrien. Vi har hovedfokus på profesjonell dykkerutdanning med programmer som vi kaller Zero to Hero, som foregår enten over 3 eller 7 måneder, hvor man enten kan bli dykkeleder eller dykkeinstruktør. Jeg heter Tone, og jeg kommer fra et sted som heter Notodden. Jeg er dykkeinstruktør, og jeg har reist litt rundt i verden, tatt dykkekurs og jobbet som dykker i Thailand, Vietnam og i Jordan. Der har jeg fått oppleve veldig mye fint, mange fine dykk, og jeg har fått med meg masse verdifull erfaring. Det var helt fram til koronasituasjonen tok meg med hjem igjen til Norge for cirka et år siden. Da kom jeg hit til Lofoten og fikk oppleve hvor fantastisk kaldtvannsdykking er. Og nå nyter jeg tilværelsen min her og nydelig dykk i tørrdrakt. Her trives jeg veldig godt, og dere vil kunne se meg i en del webinarer og videoer fremover. Og forhåpentligvis så vil jeg også se dere her med oss. I dag skal vi snakke litt om de Zero to Hero-programmene som jeg nevnte på. Vi skal snakke om hvordan kurset foregår. Hva dere kan forvente å lære her hos oss. Vi skal snakke om de tingene som vi ofte opplever at folk lurer på i forhold til kurset. Vi har også en e-postadresse her som dere kan bruke til å kontakte oss med hvilke som er spørsmål angående Zero to Hero-programmet. Eller hvilke som er spørsmål dere måtte ha. Her i Lofoten Diving, i likhet med mange andre dykkesentre, så driver vi med mer enn bare dykking. Vi holder på med snorkelturer, kajakturer og stand-up paddling. I tillegg så har vi også overnattingsmuligheter. Derfor vil dere som deltar på Zero to Hero-programmet vårt også ha muligheten til å invitere noen venner eller familie til en slags avslutning av kurset, hvor dere vil kunne ta dem med på de ulike aktivitetene som vi har her, for å nyte da, den fantastiske naturen og omgivelsene vi har her i Lofoten. Dere vil også underveis i kurset få opplæring i hvordan vi gjennomfører de aktivitetene og hvordan vi bruker utstyret. Det er fordi, som jeg nevnte, dykkesenteret ofte har flere aktiviteter da, enn bare dykking. Å begynne å dykke, det åpner mange nye muligheter, mange kule muligheter, både for de som er ambisiøse og for de som er nysgjerrige. Man kan bli en dykkeleder for å skaffe seg svart belte i dykking og for å utvikle dykkekunnskapen til et profesjonelt nivå. Du kan være den personen som dine venner og din familie kan stole på i forhold til sikkerhet ved dykking, og som arrangør ved fremtidige dykkeaktiviteter. Eller du kan bli en dykkeinstruktør og starte din egen karriere i dykking. Her har vi fire forskjellige pakker vi bygger på utifra hva som er dine planer. Det ene er for de reisende, for de som har lyst til å reise og se verden. Forhåpentligvis så blir jo det litt enklere snart igjen, når ting blir litt bedre. Da kan du faktisk reise hvor du vil, verden rundt, og jobbe som dykker og få betalt for å reise. Det er også en fin jobb for de som er studenter, som kanskje vil ha en deltidsjobb. Å jobbe som dykkeleder eller dykkeinstruktør er kanskje veldig mye gøyere enn andre alternativer til deltidsjobb. Det er også for entreprenører. Sånn som mange andre bransjer, så er jo også dykking en bransje. Men det er jo mye mer gøy da. Du kan bygge ditt eget firma rundt dykking og nyte hvert eneste minutt av jobben din. Hvis du har kommet til et punkt i livet ditt der du har lyst til å prøve noe nytt, eller kanskje du er ute etter en karriereendring, kanskje du er lei av å sitte på kontoret. Dette kan i hvert fall, etter vår mening, være det beste alternativet du kan finne.
Det är alternativ vi har för det kurset här. Ska vi snacka lite grann mer om. Vi har de tre olika alternativen. Det är för att tillpassa oss lite mer efter vad som är ditt behov och dina önskemål. Vi har, som jag sa, program som får över 3 eller 7 månader som kan ta dig till dykkeleder eller dykinstruktörnivå. Vi har ett dykkelederprogram från juni till august och ett från september till december. Eller dykkinstruktörprogrammet som startar samman med dykkelederprogrammet i september och varar helt till maj. Samtidigt som du får all kunskap och färdigheter som du trenger som dykkeleder eller instruktör, har vi också fokus på sociala medier och hur vi brukar de plattformarna som en influencer. För att uppnå ett professionellt nivå i dykking så går vi grundare in på dykketeori. Vi bygger på teorin och färdigheterna till för tiden från vart enkelt kurs. Och vi kommer till att sörja för att du har den kunskapen och de färdigheterna du tränger. Och inte bara för att bestå examen, men också för att känna dig självsäker och kunna bruka det i praxis i yrket. Nu ska vi snacka lite om vad vi menar med fokus på att göra dig till en influencer. Under uppehållet här, enten om det är 3 eller 7 månader, så kommer du till att uppleva väldigt mycket mer än bara dykking och dykkekurs. Du vill kunna njuta naturen och de nydliga omgivelserna som vi har här. Turer i fjellet och de andra aktiviteterna som vi snackade om. Så du kommer ju till att ha en massa fina bilder och videor. Så varför inte bruka dem till något? Du kommer till att lära hur vi brukar kamera och hur vi opererar med kamera under vatten. Du kommer till att lära hur du kan bruka bilderna och videorna dina för att skapa din egen arbetsplats på din kanal och hur du brukar sociala medier för att få fler följare och likes. Något som vi vet, något som alla vet hur viktigt det är för att lyckas på sociala medier. Det är därför i denna delen av kursen så vill jag lära om hur sociala medier fungerar i förhållande till att marknadsföra dig och ditt produkt. Hur du redigerar bilder och videor och hur du sätter samman videor. Du vill också lära om Google och hur Google fungerar i förhållande till annonser i något som heter Google AdWords. Du vill också lära om marknadsföring och salgstekniker. Och vi får möjligheten till att signera kontakt med märkevaran Arctic Diver och börja tjäna pengar på det du gör då i form av provision. Nu ska vi snacka lite om timeplan och hur ukene kommer till att se ut. Kursen kommer till att föregå på ukedagarna och även om det här är ett kurs och en utbildning så är det väldigt viktigt med avbrekk och selvfølgelig finne tid till andra ting. Det är därför i helgene så kan dere dra på någon av Norges allra finaste toppturer. Dere kan dra på teltturer i helt fantastisk natur. Dere kan dra på fisketurer, dere kan lære dere å surfe i nærområdet her. Eller dere kan benytte dere av det utstyret som vi har til de andre aktivitetene som jeg snakket litt om, sånn som kajak og stand-up paddleboard. For de som tar Zero to Hero-programmet for å bli dykkerinstruktør, altså over 7 måneder, vil også ha juleferie, sånn at de kan dra hjem til jul og feire med familien. Jeg vil takke alle for at dere har sett på. Og vi gleder oss veldig mye til at du kommer hit og starter ditt nye eventyr her hos oss. Hvis du har lyst til å følge med på hva vi driver med, eller få inspirasjon, så finnes vi under Lofoten Diving på YouTube, Facebook og Instagram. Vi har også nettsidene lofotendiving.com og dykkeinstruktør.no. Liten oppsummering av hva vi har snakket om. Vi har snakket om hvorfor vi blir en dykkeleder eller dykkeinstruktør. De tre alternativene vi har her.
hva slags kunnskap og ferdigheter det dreier seg om, hva vi mener med fokus på å gjøre deg til en influencer, snakke litt om hvordan timeplanen og hvordan ukene kommer til å se ut, og selvfølgelig så har vi også fått snakke om fantastiske Lofoten og Lofoten Diving. Så da gleder jeg meg masse til dere kommer hit, og så sier jeg bare vi ses, og ha det bra.